Ja, jeg kjenner. Nabolaget. De kan ikke bruke kan. Ikke bruk bilen. Filmen var filmen. Varer. Kan du sette la kan sette lampen på bordet? Rygg. Smørbrød. Søtere. Sette. Støv. En minibank. Veldig lik bank. Det er flere grå hus i nabolaget vårt. Hvor lenge var hvor? Det varer. En minibank er en veldig liten bank. Det er mye støv. Det. Mye støv. Støv på hyllene. Huset. Til onkelen. Hennes er fullt av støv. Hvor mange liv har hvor mange har italiensk katter liv? Katter. Katter har ni katter har.